Ja, det er interessant å se at ting fungerer. Her fungerer det veldig lite, sånn i det store og hele. Men sånn er det, sånn er livet. What can we do, as we humans say? Livet på prærien. Det er saker, det. Så hva er teknologien? Hva er filosofien? Når vi er ute og går. I dag har vi gått en lang tur, med Stine og meg. Og det var godt. Men vi gikk forgjeves. Vi fikk ikke det vi skulle hente. Så glemmer jeg nå å snakke engelsk, som jeg pleier å gjøre. Antagelig fordi jeg har fått i meg for mye. Skål. Men det gjør ingenting. Det gjør absolutt ingenting. Vi ser bare framover til at vi kan begynne å farte igjen. Begynne å reise rundt om i verden. Har vi gjort det før? Nei, vi har vel reist noe, vil jeg tro, men vi har ikke reist nok. Så hva gjør vi med det? Vi venter på at koronaen skal avta. Har vi tid? Nei, vi har ikke tid til det. Så vi er nødt til å foregripe begivenhetenes gang og fremskynde en tur i en eller annen form. Så for å gjøre det, så må vi ta vaksiner. Ja, det har vi måttet gjøre ellers òg. Skal vi til Kenya, så må vi ta vaksine for gull, sot og alt mulig sånn rare greier. Så nå er saken at vi må ta vaksine mot korona. Og jeg tviler på denne vaksinen, mens andre er fullt overbevist om at det er til hjelp. Hva denne vaksinen hjelper for, det gjenstår å se. Totalsummen av alle foregripninger er at man ikke vet noen verdens ting. Man har ikke peiling på det som måtte være av Vi har ikke noe svar. Vi har ikke noe Vi har rett og slett ikke Vi vet ikke. Og det er det enkleste å si i denne sammenhengen, i dette øyeblikket. Vi vet ingenting. Jeg har drevet med sånn engelsk versjon av filosoferinger over hva tid er. Tid er et filosofisk konsept som har med vårt perspektiv. Siden vi kan huske, så husker vi det som har skjedd. Og så ser vi en god del framover i tid med tanke på hva som kommer til å skje. Fordi vi har blitt gitt enkelte parabler. Parabler, som de sier. Hva nå det betyr. Parabler som viser at vi har forutsetninger til å vite hva som kommer til å skje. Men tidsrommet som vi befinner oss i, er uten tid og uten Det er tid, men tiden opphører i det øyeblikket den oppstår. Så hva er det som skaper den tiden? Hva er det som gjør at vi husker den tiden?
Og hvad er det, som gør, at vi ser frem til en bestemt tid, som gør, at vi bare går i sur? Aner ikke. Så tiden, det er å finde ud af det, tager for lang tid i forhold til. Tiden, det tager at finde ud af, hvad tiden egentlig er, tager for lang tid til at man kan give et kortfattende svar, eller tydelig svar. Filosofer har jo, og videnskabsfolk har jo forsket på dette med tid i alle år, uten egentlig, og de har landet på det, fordi de har taget, ikke sant, klokka, det tager så og så lang tid, vi har målt tidspunktet hvor sola står op og går ned, men det er jo bare innebefattet med at man ved, at solen kommer til å stå opp, og så kommer den til å gå ned. Alt etter hvilket tidspunkt på året man befinner sig. Så til og med året og sykluser på tider med år, altså sommer, egentlig er det verdt å si vinter, vår, sommer og høst, det er syklusen. Og tid skal vi begynne, og tid skal vi slutte? Aner ikke. Det er noen som tror de har svaret. Men tiden er, som jeg sa, et filosofisk konsept som gjør at det skapes en mening bak tiden som kommer, er og har vært. Det er bare vi som med, det er bare menneskearten, jeg kan ikke uttale mig på andres vegne, men menneskearten har funnet en måte å forholde seg til tid på, som gjør at man ser, man tror man ser fremover, og så ser man kanskje ikke det, og så prøver man kanskje å utvide det perspektivet av forståelsen av tid som det innebærer. Jo lengre tid man kan gripe inn i nåtid, desto bedre. Altså, jo mer du får kapsla inn i et øyeblikk, jo mer tid du får fanget i et øyeblikk, jo bedre er det. Jo mer tid har du klart å vinne. Og det andre er at jo fortere du får gjort en tid, jo mer sparer du tid. Det er også et mysterium hvor man tror at man kan spare tid. Det er jo riktig med tanke på at tiden er fra morgen til kveld, ikke sant? Fra kveld til morgen. Alt etter hvordan man ser det, og hva man skal få gjort innenfor den og den tiden. Fra 8 til 4, det var normal arbeidstid før i tiden. I dag vet jeg ikke. Jeg følger ikke så godt med på tingene. Hva er den vanlige arbeidsdagen i dag? 7,5 timer. 7,5 timer fra klokka 8 til 4. Og så får du enten med eller uten betalt matpause. Ja. Så, ja. Her kommer arbeidstilsynet inn og regulerer sakene. Saken er at vi har på en måte veldig kjente rutiner eller konsepter for hva tid er, mens tid er noe vi, så lenge vi tar det for gitt, at vi får så lang tid på oss,
til å gjøre jobben ferdig, og så kan vi gå hjem, og så spiser vi, og så gjør vi alle de tingene vi pleier å gjøre. Da tar vi ja, egentlig utgangspunkt i at tiden blir til helt automatisk. Noe som jeg finner litt vanskelig å gjøre utifra et filosofisk, eller bare et vitenskapelig perspektiv, så er det vanskelig å ta det at vi får ny tid for gitt. Fordi tiden vi får, den blir jo skapt i det øyeblikket. Den oppstår utifra at man må ta det for gitt at den blir skapt. Og hvordan kan man ta det for gitt at hvordan kan man ikke ta det for gitt at tiden blir skapt? Er det noe ikke selvfølgelig med at tiden kommer? Jeg synes det. Jeg synes ikke det er en selvfølge at tiden skal komme. Den kan jo plutselig opphøre, og så tar vi det for gitt at vi husker fra det ene punktet til det andre. Jeg tar det ikke for gitt. Alt det som jeg observerer, det husker jeg. Men husker jeg det riktig? Observerer jeg det riktig? Og den tiden det tar å leve, la oss si den tiden det tok å leve i dag da, det jeg observerte i dag, det er jo det er jo ting som man har på en måte ikke bekymret seg for skal opphøre, fordi det er en kontinuering, kontinuering. Er det riktig uttalt? Vel. Dere forstår hva jeg mener. Kontinuitet. Her får jeg litt assistanse av sekretæren min. Kontinuitet, ja. Som gjør at man tror at det som er en kontinuitet, det er en konstant kontinuitet. Jeg er ikke så sikker. Hvorfor skal jeg ta det som en selvfølge at kontinuiteten av tid er en konstant? Min opplevelse av tid kan jeg ta som en selvfølge. Men tiden i seg selv, den blir jo skapt hele tiden. Og det må jo også være en begynnelse og ende som blir skapt, altså en skapelse av begynnelse og en skapelse av en ende. At tiden er på en måte en sånn type rekreasjon, reskapelse av tingene. At alt eksisterer utifra en skapelse som alltid eksisterer. Og der kommer egentlig filosofien inn, at det vil, eller spørsmålet til filosofien inn da, at det som du ikke observerer, eksisterer det? Det er jo et sånt evig spørsmål. Hvis du snur deg fra månen, vil den opphøre å eksistere? Du ser den jo ikke, og hvis du aldri har sett månen, da, fordi du har hatt noe, hvis du har alltid bodd i en bolig som ikke har vinduer, eller som ikke viser måneskinn eller noen ting, så du ser skinnet, men du ser kanskje ikke månen. Så du lurer på hvor kommer dette lyset fra, så er det de som forteller at det er månen det. Ja, hva er månen? Ja, det er en rund dings som henger der oppe.
en rund planet, eller måne er måne, ikke sant? Så det er jo ikke noe planet, men det er et himmellegeme som er der. Og hvordan kan vi vite at den er der når vi ikke har tatt og følt på den, når vi ikke har vært der? Fordi vi ser, vi observerer, og vi har en viss fornemmelse av hva det er. Men de som har vært, sies å ha vært på månen, de kan mer si, ja, men det er jo helt fantastisk. Jeg har vært på månen. Jeg kan stå på den uten at den ramler ned. Og så videre. Jeg vet ikke om vi kommer noe nærmere spørsmålet om hva tid er, men det i seg selv er jo et interessant fenomen, at det vi ikke engang har sett, som vi kan vite eksisterer utifra erkjennelser, utifra observasjoner andre har gjort, så vet vi at ting eksisterer. Og selv om ikke jeg ser beinstrukturen i kroppen til noen, så vet jeg at den eksisterer bare fordi røntgenstrålene har vist egenskaper som det blotte øyet ikke kan se. Vi ser jo utifra et gitt perspektiv og et visst spekter, mens røntgenstrålene viser med en scanning, et grensesnitt, at vi har indre organer, vi har beinstrukturer, vi har andre ting som viser at vi består av noe annet enn bare et ferniss. Så hva har dette med tiden å gjøre, vil du kanskje spørre om? Det er det at vi har kanskje bare et yttre bilde av tiden. Vi har den tiden vi opplever, men vi vet ikke helt å definere den, fordi den alltid eksisterer. Tiden har ikke noe opphør i seg selv. Så hvis tiden hadde et opphør av seg selv, hvis den ikke eksisterte plutselig, det var ikke noe tid, så hadde vi ingen mulighet til å oppfange det, fordi vår konstitusjon er basert på tid. Vi er hele tiden basert på tid, så det kan jo være at vi gjennom det livet vi lever går igjennom faser i det livet hvor det ikke eksisterer tid. Hvordan kan vi si det? Ja, det er for at vi ikke kan heller si at tid eksisterer. Tid er et filosofisk konsept som går på at vi definerer den verdien utifra et forløp, mens tid vi erfarer er kun de øyeblikka og kvantiteten av de øyeblikka danner et tidsforløp. Men vi har ingen mulighet for å stoppe det opp og se det utenfra, bortsett fra at vi må tenke oss at vi står utenfra og forteller oss selv at tiden er noe som hele tiden blir skapt. Og tiden er et øyeblikks åpen linse, åpen, hva de kaller det, i et fotoapparat, et analogt fotoapparat, så har du det her åpne, blenderåpning, kaller de det. Det er jo interessant. Blenderåpningen som viser egentlig, den blenderåpningen viser egentlig det tar
for å avbilde sted, avbilde et sted, den tiden det tar å avbilde et sted på et lerret. Og det skal ikke mange, mange millisekundene til for å gjøre. Normalt sett så er det veldig, veldig rask blenderåpning. Den åpner seg så mye som det er nødvendig for at man skal fange inn det lyset som, som det hele er avhengig av. Så tiden er basert på lys, eller fravær av lys, for å si det sånn. Hvis det er, sola har gått ned, så er det jo et fravær av lys, men vi har allikevel mulighet for å observere at tiden går. Så tid er et filosofisk konsept som vi danner oss ut ifra et forløp av hendelser eller av erfaringer. For tid uten erfaring, sett at vi ikke hadde erfaringer da. La oss si at vi ikke hadde erfaringsegenskapen. Hadde vi da et konsept for tid? Jeg tror ikke det. Tid er basert på våre erfaringer. Rent vitenskapelig så er kanskje tiden avhengig av det lyset, den tiden lyset tar og går fra et punkt til et annet, men det har vi jo målt. Men samtidig er disse måleverdiene korrekte i forhold til den virkelige, virkelige tiden det tar for et lys å gå fra et punkt til et annet. Kan vi ta disse måleverdiene som en gitt sannhet for å uttale oss om hva tid er og hvor lang tid ting tar? Aner ikke, for det er jo kanskje en av de uttalelsene jeg hørte av Einsteins relativitetsteori, eller hva det var, at hvis du befant deg på en lysstråle som går da 3600 og et eller annet i sekunder, kilometer, eller aner ikke. Hvis du befant deg på en lysstråle som gikk den hastigheten lyset tar, så vil du observere at lyset går like fort forbi deg som om du sto helt stille. Og det er det som, etter hva jeg forstod den gangen, at det var relativitetsteorien, at alt som er i bevegelse er egentlig i relasjon til noe, er i forhold til noe. Jeg mener jo at alt står stille. Hvert moment som ikke har tid, at hver ikke-tid skaper egentlig tidsrommet som vi befinner oss i. Og det er kanskje det mest mirakuløse ved tid, at den ikke-tiden skaper den tiden vi opplever. Og mer kan jeg vel egentlig ikke utdype om det. Og vi har bare et lys som måler. Vi har en definisjon på hvor fort lyset går, som en type referansepunkt til å måle tiden vi gjennomlever. Derfor tror jeg at tiden oppstår av den ikke-tiden, det nullpunktet. Alt som skapes og eksisterer i dag, hele tiden gjenskapes i det nullpunktet, hvor det gjennomgår en type fornyelse hele tiden.
Jeg vil gjerne bli arrestert på det. Jeg vil gjerne høre en motforestilling på disse tankene. Da kan jo jeg også få større innsikt. Jeg snakker ikke på vegne av noen vitenskapelige dokumenter eller sånn som folk forventer, da. Jeg snakker utifra et personlig eller et eget filosofisk konsept som hele tiden er under forandring. En åpen filosofering av spørsmålet om tid, som for meg er mer interessant enn at jeg skal lære så veldig mye av en som kan veldig mye teoretisk, men det også er svært interessant, fordi så lenge man har en type relasjon eller relevans til noe man kan måle utifra, så er det interessant. Da tenker jeg at jeg får avslutte denne filosoferingen om tid. Det er mye, ellers mye å si om tid, men samtidig så tar det litt for lang tid.